faller inn på et grått kontor. Lys faller inn gjennom tykke ruter. Tiden er min, og et fly deler himmel. Hvem banker på min lukkede dør? Hvordan har jeg havnet her? Hvordan har jeg havnet her? Hvordan har jeg havnet her? Hysj, min venn. Alt er som planlagt. Noen vil komme, noen vil gå. Men jeg blir tilbake. Mitt liv er parkert på et grått kontor. Mitt liv er parkert på et grått kontor. Her er min dag, og her er min kveld. Her er min dag, her er mine kvelder. Noen har vært her og støvsuget gulvet. Snart vil det lyse rødt ved min dør. Da har jeg fått besøk. Da har jeg fått besøk. Hysj, min venn, alt er som planlagt for deg. Om noen vil komme, noen vil gå. Men jeg blir tilbake. For mitt liv er parkert på et grått kontor. For mitt liv er parkert på et grått kontor. Og akk, hvordan havnet jeg her? Jeg skulle bli president, men ingen så meg da jeg sto i massen. De sa jeg var grå som et grått kontor. Men ut er det høst, ute leker barna blant det døde løvet som har falt fra de halvdøde visne trærne. Snart er det vinter, da flyr fuglene. Og tenk å være en flue, en flue på veggen i et stort, fint, hvitt, rikt hjem. Da kunne jeg drite på tapetet og etterlate meg mørke, mørke, små, usynlige, luktfrie flekker. Eller hvis jeg var en fugl, da kunne jeg fløye til Afrika. Høyt, høyt over gylne enger. For siden kanskje blir skutt og spist opp av en afrikaner. Men det er tross alt bedre enn å sitte her på dette kontoret og være helt mutters aleine.